Se her, sånn er du. Sånn er lusesystem. Lurer på hvor den her skal hen. Skal vi se. Kanskje vi legger den i bestikkskuffen? Bestikker, du får ikke lov å bo her. Nei, her, sånn. Gå vel bare bort her, da. Sånn, inn i sånn. Sånn. Døra går igjen. Ja, da, det er ikke noe problem. Nei, det ordner seg. Nei, det er ikke så veldig vanskelig, vet du. Du er nødt til å lage et system. Ikke sant? Jeg tror på det.